Sør-Sudan har jeg møtt jenter som har blitt tvangsgiftet med sine egne overgripere. I Somalia har jeg møtt jenter som har blitt voldtatt av dem som skal beskytte dem. Soldater fra den afrikanske unionen og regjeringssoldater. Soldater bruker voldtekt som våpen i krig og konflikt. De straffes sjeldent. Og så lenge overgriperne ikke stilles til ansvar, så vil dette fortsette. Mitt første møte med Kongo var gjennom 40 babyer som har blitt voldtatt. I Nord-Irak holdes kvinner og jenter som sexslaver i flere år. Noen militser bruker voldtekt av sivile som en belønning når de vinner. Hvordan kan voldtekt, en forbrytelse som ellers er allment fordømt, bli oversett i krig? Sivile må beskyttes. Og vi må kreve at soldater og deres overordnede stilles til ansvar.